God morgen, alle sammen, både dere som sitter i salen og dere som er med oss på nettet. God morgen og hjertelig velkommen til dette frokostseminaret som har den viktige og riktige titlen «Bærekraft i trangere tider». Mitt navn er Harald Nikolaisen, jeg er administrerende direktør i Statsbygg, og vi er veldig glad for at vi har anledning til å arrangere dette sammen med Grønn Byggallianse, som jo er en viktig faktaleverandør for oss, sånn at vi kan virkelig være sikre på at vi baserer beslutningene våre på kompetansefronten og riktig faktum. Det blir viktigere og viktigere etter hvert som samfunnet blir mer og mer komplisert. Bærekraft i trangere tider. I Statsbygg så opplever vi at det treffer oss egentlig på to fronter, i hvert fall, med litt forskjellig inngang. Det ene er, vi har jo det gamle sloganet at det er viktig å bygge riktig prosjekt, og så må vi bygge prosjektet riktig. Og når det gjelder å bygge og finne og utvikle riktig prosjekt, så er det jo til en viss grad sånn i hvert fall, at trangere tider hjelper oss til å få ryggdekning for postulatet om at vi må prøve å klare oss med mindre. Vi må prøve å utnytte det vi har bedre. Vi må kanskje bygge enklere når vi bygger, og vi må prøve å få ned ressursbruken. Så det er lov å på en måte være litt optimistisk og håpe at trangere tider vil hjelpe oss til å få opp bevisstheten rundt å bruke mindre ressurser og bygge mindre nytt. Men så må vi også være så ærlige og si at det gjør oss også litt vanskelig å gjøre prosjektet riktig, for det er en del av de gode tiltakene som vi trenger å gjøre i forhold til bærekraft og mer sirkulær økonomi, som akkurat nå kanskje framstår som litt dyrere, og som da gjør det litt vanskeligere å få med de som skal betale og bruke dette med på det. Så vi opplever at det drar oss litt i begge retninger. Men det aller viktigste som jeg håper vi kan bruke denne formiddagen på, er å bli inspirert både av fagkompetansen til Grønn Byggallianse, men også alle de gode, konkrete eksemplene som vi har. Både litt i eget hus, men også der ute hos veldig mange andre flinke eiendomsutviklere. Og det å inspirere og dra fram historiene, at de som har fått til noe kan fortelle hva de har gjort, det tror vi er et viktig virkemiddel, og det er det vi ønsker sammen med Grønn Byggallianse å bruke denne dagen til. Og så prøver vi å bruke alle midler da, for å få opp bevisstheten rundt bærekraft, sirkulær økonomi. Vi går til og med så langt at enkelte i ledelsen i Statsbygg involverer seg i videoproduksjon for å prøve å hjelpe og bygge litt kultur. Og for det så må vi jo selvfølgelig bare beklage, men vi gjør så godt vi kan. Så en liten motivasjonsfilm som vi bruker mye eksternt, og som vi også bruker mye internt for liksom å få folk med på å tenke på dette. Jeg håper dere liker den, og på egne vegne beklager. I over 200 år har Statsbygg bygget og forvaltet bygg over hele landet. Bygg som gjør Norge til Norge. Bygget og driftet med fokus på bærekraft. Men nå er det ikke i nærheten av nok. Vi skal kutte ned på klimagassutslippene med 30% innen 2025. Og vi vet at vi klarer det. Fordi vi har skapt et system for å beregne klimagassutslippene fra hele virksomheten vår. Folk har fått det for seg at bærekraft er så vanskelig og dyrt. Klart skal du kutte ned på klimagassutslipp, ta vare på naturen og ombruke noe fra bygg til et annet, så er det en vanvittig utfordring. Men vi klarer det. Vi klarer det når vi holder ved like bygg som Eidsvollsbygningen. Vi har æret det som var, forbedret det som er og totalrehabilitert det til riktig tid. Vi klarer det når vi bygger Drammen Tinghus, regjeringskvartalet og NTNU Campus smartere enn noensinne, med mindre konsekvenser for miljø og klima. Heller ikke dette er nok. Vi må gjøre mer. Derfor er vi så umåtelig stolte av vårt neste store, enorme, flotte byggeprosjekt. Trommevirvel. Ingenting. Absolutt ingenting.
Vi må bli flinkere til å bruke det vi allerede har. Bare i Oslo står det nesten 100 offentlige bygg tomme. Og verre, i Norge står det 200 000 bygg tomme. Og enda flere står ubrukt halve døgnet. Det er ikke Statsbygg sin jobb å ta vare på disse, men det er vår jobb å stå fremst og bruke det vi allerede har. Det var kanskje litt mye, det. Nei, det var helt perfekt. Vi må tenke nytt, ikke bare ønske oss noe nytt. Ja. Så som sagt, ingen virkemidler lar vi være ubrukt. Men det er altså det å tenke nytt, ikke bare ønske oss noe nytt, det er viktig. Og vi er veldig glad for at vi har Grønn Byggallianse med oss på å finne ut av hvordan vi skal gjøre det best mulig. Så da gir jeg ordet til deg, Katarina Bramslev. Vær så god. Takk. Og da vil jeg ønske velkommen på vegne av Grønn Byggallianse. Jeg heter Katarina Bramslev og er daglig leder i Grønn Byggallianse. Og vi synes jo det er veldig gøy å arrangere dette her sammen med Statsbygg. Statsbygg var en av grunnerne til Grønn Byggallianse, en av 12 grunnere for 22 år siden. Og vi har et godt samarbeid enda, og Harald sitter jo også i styret vårt. Det er stor påmelding i dag, så i tillegg til alle dere som sitter i salen, så er det 160 som følger oss på stream. Og det viser jo at denne tematikken er veldig relevant, som Harald også sa. Det er også like gøy å være her i dette bygget, for her hadde faktisk Grønn Byggallianse sine kontorer i 2007, da dette var helt nytt, og vi fikk lov å sitte gratis inne der hvor det er restaurant nå, for da var det ikke noe næringsgrunnlag for å drive restaurant. Og så har jo dette bygget vært veldig omdiskutert, som vi vet, for den gangen som det ble planlagt i sånn 2005-2006, så visste man jo ikke helt alle de kravene på energi og inneklima som kom. Og da Bråten kjøpte dette bygget og bygget det om 12 år etter at det ble bygget, så ble jo det også masse ramaskrik. Men da var jeg en av de som gikk ut i pressen og sa at det er jo i hvert fall bedre å rehabilitere i stedet for å rive og bygge nytt. Men selvfølgelig enda bedre hvis man vet hvilke krav som kommer, sånn at man bygger for fremtiden, og så sparer man da penger på å ikke måtte rehabilitere etter såpass kort tid. Men det Bråten gjorde, det var å i hvert fall ta ned de bygningsdelene som de ikke hadde bruk for, som kanskje andre hadde bruk for, og nå sitter vi i Spaces to Lean, Kristian Augusts gate 13, og her, der har vi altså glede av blant annet en del av ventilasjonsanlegget og andre bygningsdeler som opprinnelig da ble tatt ned fra det bygget her. Og det er også et tegn på hvordan vi skal jobbe fremover. Temaet i dag er bærekraft i trangere tider. Og jeg husker for en god del år siden da Grønn Byggallianse arrangerte et møte med tilsvarende tema. Da var det en i salen, en byggherre, som sa det at altså, hvorfor snakker vi egentlig om dette her? Det er jo ikke spørsmål om det koster eller ikke koster. Dette må vi jo gjøre uansett. Vi er jo nødt til å bygge og drifte grønt fremover. Og jeg er ikke uenig i det, men samtidig, hvis vi gjør det på en kostnadseffektiv måte, så blir det lettere å få med alle, og det må vi, og det går raskere. Så misjonen til medlemsorganisasjonen Grønn Byggallianse er at vi skal påvirke rammebetingelser så det blir enklere og mer kostnadseffektivt å bygge og drifte grønt. Og vi skal spre kunnskap til hele sektoren sånn at de også kan gjøre det på en enkel og god måte. Og så er det viktig å huske på at hvis man snakker om lønnsomhet, så er det jo to elementer i det. Det er både på plussiden og på minussiden. Altså, hvordan kan vi gjøre det lønnsomt og attraktivt, altså at bygget blir mer verdt hvis det er grønt. Og det ser vi jo nå vi får blant annet med taksonomien, som vi skal høre litt mer om i dag. Grønn Byggallianse jobber også med det. Vi lanserer for øvrig en tredjepartsverifisering av taksonomi i løpet av året i år. Vi ser at leietakere etterspør BREEAM-sertifiserte bygg med høyere kvalitet. Det skal vi også høre mer om i dag. Og energimerket kan også, et høyt energimerke kan være med på å løfte bygget og gjøre det mer verdt.
Men når det gjelder da om det koster mer å bygge og drifte grønt, så henger jo det mye sammen. At vi tenker på det i tidlig fase, at vi har en god prosess, og der er jo også BREEAM et godt prosessverktøy for å få det fint. Og noe av det vi også jobber med i Grønn Byggallianse, det er at vi skal gjøre det enklere med innovasjon, ikke minst i forhold til byggeregler. Så i dag så har vi faktisk en digital medlemslønn som tar for seg akkurat det. Hvordan kan vi få til innovasjon innenfor dagens regelverk, og hvordan kan Grønn Byggallianse kanskje påvirke til at det blir enklere for arkitekter og rådgivere som da ønsker å foreslå nye løsninger. Så dette er altså en tematikk som vi jobber med hele tiden. Men i dag skal vi få mange praktiske eksempler, og et av mottoene i Grønn Byggallianse er at hos oss får du vite hvordan, så vi har som motto at vi hele tiden skal løfte fram de som gjør det bra, sånn at resten kan lære, og at vi i fellesskap alle sammen skal bli bedre. Og kan vi se, nå hadde jeg programmet oppe der. Der ser det programmet. Til å lose oss gjennom dagen så er det vår fagsjef Kristine Molland Karlsen som skal være møteleder, så da gir jeg egentlig bare ordet over til deg. Jeg gleder meg. Takk. Tusen takk, Katarina. Ja, jeg er fagsjef, heter Kristine Molland Karlsen, og skal passe på at alle disse fine foredragsholderne våre kommer opp på scenen og få gitt, vist de gode eksemplene og det praktiske. Det er jo ofte det vi leter etter, å få det der håndfaste og praktiske, og det tror jeg dagen i dag skal hjelpe til med. Og så må vi ha noe praktisk. Det er nødutganger. Det er på sidene, både her nede og oppe. Og hvis det skulle komme brannalarm, som vi jo håper at det ikke gjør, så skal dere gå til venstre, venstre og venstre og ut. Og så er det også toaletter ute i gangen, både oppe og på bakkeplan her nede. Vi har et veldig tett program, så vi har ikke lagt inn noe pause, men jeg tror vi skal ta en liten strekk sånn når vi har kommet halvveis. Og da er det også lov å snike seg ut på toalettet hvis det er nødvendig. Her har vi foredragsholderne våre. De som er først ut er Statsbygg. Her skal vi få høre noen eksempler fra dem. Og det er Anders Fylling og Lars Christian Gomnes som skal ta oss gjennom det, og Anders, han er direktør for bærekraft og spesialfag, og Lars Christian, han er prosjektleder i Statsbygg. Så jeg ønsker dere velkommen opp. Takk for det. Da skal jeg begynne med å si litt om systematikk i Statsbygg først, og litt sammenhenger, og så skal Lars gå over på et mer konkret eksempel etterpå. Vi tenker jo i Statsbygg at for å kunne jobbe godt med bærekraft og med klimagassutslipp spesifikt, så er det viktig å vite hva vi har å jobbe med. Så også over tid utvikler en systematikk for å kartlegge alle klimagassutslippene fra virksomheten i Statsbygg. Så tilbake i 2020 så gjorde oss et klimagassregnskap i henhold til GHG-protokollen, som beskriver da utslipp fra alle deler av virksomheten i Statsbygg, og identifiserte da at oss hadde 186 000 tonn CO2 utslipp knyttet til virksomheten i 2020. Og da er dette her knyttet til scope, det er forskjellige scoper i GHG-protokollen. Så scope 1, brenning av fossile drivstoff, er den lilla bolken øverst. Det er det vi brenner av diesel og eventuelt andre fossile drivstoff selv. Og så er det de mørkegrønne, som er energibruken i de forskjellige delene av porteføljen til Statsbygg. Energi vi kjøper. Og så er det alt det andre som er prosjektene våre og det vi kjøper av varer og tjenester i virksomheten i Statsbygg. Dette her gir oss et godt utgangspunkt for å si hvor er det vi trenger å sette inn støtet for å redusere utslippene våre.
Og så har vi gått inn i hele virksomheten vår. Statsbygg er jo både en byggherre, vi er en forvalter og drifter av bygg, og vi er en rådgiver til staten. Så vi har da gått inn og satt ambisjoner på hvert enkelt av elementene som vi jobber med i Statsbygg, for å si hvor kan vi ta ned utslippet. Og så har vi fulgt dette her da, fra 2020 fram til i år. Og her ser dere da utslippet og hvordan de har blitt redusert over tid gjennom virksomheten vår. Da har vi tatt ned på det som er den største bolken, som er scope 3, altså som er det vi kjøper av varer og tjenester og material i markedet. Det har vi tatt ned over tid, og vi har tatt ned energibruken over tid. Den gule kurva viser egentlig da hvor mye utslipp vi har per brukte krone. Og det indikerer er jo at i 2023 så har vi jo en betydelig større investering enn oss hadde tilbake i 2020 i virksomheten i Statsbygg. Likevel så er klimagassutslippet redusert. Så det spesifikke klimafotavtrykket vårt har gått ned. Og så er dette her fordelt da i prosjektporteføljen vår, i den pågående prosjektporteføljen vår, sånn at noen prosjekt leverer med lave klimagassutslipp, noen prosjekt med litt høyere klimagassutslipp. Og det har vi jo da muligheten til å egentlig justere litt på, fordi vi vet hva som gir utslippene, vi vet hvor vi kan ta det ned, og vi vet at noen prosjekt er utsatt for ganske høye sikkerhetskrav knyttet til fysisk sikkerhet eller sikring av objekt som Lars jobber med i vikingtid, for eksempel. Så da drar det på oss av og til litt høyere utslipp. Men ved å ha den oversikten så kan vi systematisk jobbe med å få ned utslippet over tid i hele porteføljen. Da går vi til et praktisk eksempel, Lars. Takk for invitasjonen. Da fikk du også et navn på den her flotte høye søyla som var midt i diagrammet til Anders. Men jeg er Lars Komnes, jeg jobber for dagen som prosjektsjef for byggingen av Nye Vikingtidsmuseet. Men det har jeg ikke tenkt å snakke så mye om i dag, fordi det er langt på vei ikke ferdig. Så det jeg tenkte jeg skulle gjøre, og det jeg er veldig glad for, det er å få lov til å skryte litt. Det er ikke ofte jeg får lov til, men da må jeg benytte sjansen når jeg får den. Og prosjektet vi snakker om, det er mitt forrige byggeprosjekt fra Bergen. Og jeg kan bare si det med en gang. Vi fikk jo da prisen for årets prosjekt i 2023. Kjempefornøyd. Jeg hadde fått pris før, så nå har jeg hatt et helt år på å benytte meg og skryte litt av det. Og så er det noen andre som får en pris nærmere sommeren, og så er min tid over. Men det er det jeg bruker som eksempel. Så Høgskolen i Bergen på Vestlandet, eller på Campus Kronstad som det egentlig heter, det er et oppdrag som vi egentlig har drevet med veldig lenge. Opprinnelig så begynte dette prosjektet tilbake i 2009, men det drev ikke jeg med. Men da drev vi med et samlokaliseringsprosjekt for da den brukeren som het Høgskolen i Bergen. Og de hadde da satellitter fordelt i hele byen, og de ønsket å samle seg i en campus. Så da bygde Statsbygg et anlegg på rundt 52 000 kvadratmeter. Nå peker her. Det funker ikke. Men det er i hvert fall den store bygningskroppen dere ser nederst her. Det er da den første byggetrinnet som da senere fikk navnet K1. Veldig bra anlegg. Men det var et problem at når vi hadde grunnsteinsnedleggelse, så i talen til rektor så sier han at dette er 10 000 kvadratmeter for lite. Så det prosjektet ble ferdigstilt i 2014. I slutten av 2015 så fikk vi et nytt oppdrag. Det er det vi skal snakke om i dag. Og det er den lille firkanten helt øverst der, som dere ser er litt sånn mønster på taket. Og da kom jo selvfølgelig oppdraget at vi måtte utvide campus. Og i det oppdragsbrevet så kom det en del tøffe ambisjoner. Vi skulle da fasilitere for 300 arbeidsplasser, og så måtte vi da utvide kapasiteten til campus med ca. 3000 studenter. Så fikk vi en ganske stram rammefaktor i det oppdraget, og det siste der er også litt viktig, det er noe vi i Statsbygg sa, at vi måtte koble dette til eksisterende campusanlegg, og ikke bare bygge et bygg til som var frittstående. Så K2-prosjektet, bakgrunnen for K2 er jo at Høgskolen på Vestlandet, som de da ble hetende etter Høgskolen i Bergen, de har campus på Kronstad, så nå er det liksom Kronstad-campusen, det er årsaken til K1, så K2 er ikke noe med fjelltoppen å gjøre og problemer med å bestige tinder og sånn, men K2 er rett og slett bygg i Bergen. I oppdraget vårt så ble det lagt en del tøffe krav, og så la vi på en del krav selv også.
uten at vi fikk noe tilleggsfinansiering for det, så at vi lagde vår egen tøffe utfordring egentlig, i det prosjektet her. Sånn. Jeg sa vi hadde en litt sånn trang ramme, eller arealramme. Det 14 300 kvadratmeter skulle vi løse det innenfor. Bygget skulle være energieffektivt og miljøvennlig. Det en veldig sånn rund, fin betegnelse, men nullutslippsbygg var noe vi sikta på. Og så, om det ikke var nok, så kommer da Høgskolen på Vestlandet og ønsket at vi bygde og planla dette, sånn at vi fikk BREEAM-sertifisering på BREEAM Excellent. Og innunder det så tok Statsbygg, eller oss i prosjektet, vi stramma til på enkeltområder innenfor BREEAM-sertifiseringen, så vi ville ha ned CO2-reduksjon ytterligere 10% enn det som var krav til BREEAM Excellent, eller de poengene vi skulle ta, og samme med avfall og sorteringsgrad. Og dette ble jo da planlagt og prosjektert i 2018, så de løsningene vi leverte i Bergen, de ikke noen nyvinning i dag, min påstand. Så det har jeg ikke tenkt å fortelle om så mye i detalj, men det jeg hadde lyst til å si noe om hvordan vi fikk det til. Og det jeg egentlig litt glad i å fortelle om, fordi der gjorde vi noe som litt atypisk for det som var lagt til grunn i planleggingen her sånn, med entreprisereformen. Så hvordan lykkes vi? Det tematikken i det. Og i dette prosjektet, så jeg nevnte det så vidt, det var planlagt som en totalentrepris med løsningsforslag. Vi kjørte en konkurranse som ble evaluert, og det ble signert en kontrakt i begynnelsen av 2017 med da Kruse Smith, som nå heter Bakke. Og vi brukte de neste 6 månedene sammen med dem for å da videreformidle dette løsningsforslaget til et ferdig forprosjekt. Og i den fasen så begynte vi å tenke at her må vi tenke oss mer som et team og bygge en god gruppe som skal løse disse utfordringene, i stedet for at vi orienterer oss med kontrakt som bindeledd og så videre, sånn som man ofte gjør i totalentrepris. Så i løpet av 6 måneders tid så var vi veldig bevisst på at nå skal vi gå inn i den prosessen. Vi skal ta med oss alle interessentene som skal enten drifte eller bruke bygget, og så skal vi prøve oss å se menneskene og ikke bare firmaene som med oss i den gruppa. Og det lykkes vi ganske godt med. Det var det 1 minutt, ja. Ok. Så dette her har jeg vanligvis brukt 40 minutter på å fortelle om. Og det jeg synes var så bra i det, var at vi klarte å legge bort kontrakten. Vi klarte å trekke inn samspillselementer i en totalentreprise. Og det ikke et kontraktskrav. Men i med å starte med å gi litt tillit og tørre å prøve, så responderte den gruppa vi hadde med i Bergen, hele Kruse Smith med deres prosjektgruppe, på det. Så vi klarte også å si at vet du hva, vi åpner opp litt. Det er lov av hemmeligheter. Men da er det mye lettere å forstå de du jobber sammen med, sine behov og hvilke målsettinger er de. Og så kan jeg formidle hvilke målsettinger jeg har for dette prosjektet. Og da klarte vi å få ett team som jeg følte var gruppa som løste prosjektet. Det var ikke Statsbygg som leverte, men vi hadde ett team der som inneholdt Statsbygg. Entreprenøren med sin rådgivergruppe, der hadde vi Sveko, L2 og arkitekter. Vi hadde Høgskolen på Vestlandet sin brukerrepresentant som var med oss hele veien. Og vi hadde driftsorganisasjonen til Statsbygg som var med oss hele veien. Og jeg tør å påstå at alle som satt i den gruppa hadde forståelse av valgene som ble tatt underveis. Og de hadde ingen kvier da med å ta over eller å ta over og drifte det bygget etterkant. Og vi klarte det. Kvadratmeterprisen på det bygget var ca. 34 000. Og vi innfridde alle de målene dere så innledningsvis. Og jeg sa at jeg snakket om dette før, brukt ca. 40 minutter. Vi gjorde det på bransjedagen i Bergen, og jeg har gjort det for en prosjekt Norge. Og det som jeg synes er litt gøy, da, for da fikk jeg lov å fortelle om det her sammen med Kruse Smith og Sveko. Så vi hadde en felles presentasjon, og så hadde vi overskriften, det var totalentreprise med god tone, og der kommer nyvinningen min, for den entrepriseformen, den finner jeg ikke. Men poenget mitt er at jeg tror at det er metodikken og måten du tilnærmer deg disse problemene på, og også heller tenke på folka, skape gode team for å løse problemer, for da blir man løsningsorientert, og så slipper man å bruke kontrakten som er verdt for å realisere prosjektet. Kontrakten den skal vi bruke hvis vi ikke er enige. Det var det jeg rakk. Takk for meg. Ja. Tusen takk til Anders og Lars Christian. Ja, det går bra. Neste tema
er ombruk og rehabilitering. Der skal vi få noen eksempler fra Lilleakerbyen og Mustad Eiendom. De har jobbet mye med dette, og den som skal snakke er Eili Vigestad Berge, og hun er direktør for bærekraft og samfunnskontakt i Mustad Eiendom. Så velkommen opp, Eili. Ja, tusen takk. Ja, Eili Vigestad Berge er fra Mustad Eiendom. Tittelen jeg har fått, ombruk og rehabilitering, vondt og vanskelig. Vi får se det. Dette er det vi jobber med, Lilleakerbyen. Vi ligger rett ved Lysaker stasjon. Skal vi se om vi har en rød dot. Lysaker ligger her. Så har vi Lysakerelva slingende gjennom området. Vi ligger i Oslo kommune på østsida og Bærum kommune vestsida. Det her er et stort prosjekt, og som dere ser så har vi allerede bygd by. Så dette handler om å gjøre om på ting. Og da er det med hvordan kan vi benytte de ressursene vi allerede har, et ekstremt viktig spørsmål for oss. Det sånn overordnet det vi ønsker å gjøre her, det er jo å gå fra et veldig monofunksjonelt område. Vi har mye kontor, og så har vi et kjøpesenter, til en helhetlig by der vi både har vi skal fortsatt være et sted folk går på jobb og på kontoret. Vi skal fortsatt drive med handel, men vi skal ha mye mer servering og servicerettet virksomhet. Og vi skal ha mye bolig. Og det handler om å skape et helhetlig område. Men vi skal også gå fra veldig mye grått til veldig mye mer grønt. Og så skal vi gå fra et introvert kjøpsenter som ligger inne her. Det er for så vidt veldig sånn tidlig ombruksprosjekt det her. For det her har tidligere vært et fabrikklokale der man har produsert spiker og annet. Og nå er det jo vært kjøpesenter siden 80-tallet. Men vi skal ta virksomheten som er inne der og spre det nedover i bygate, nedover her. Så det er liksom det store grepet vi gjør. Og til grunn for dette arbeidet så har vi utviklet det vi kaller et bærekraftsprogram. Det redegjør for alle våre mål innenfor bærekraft. Hvordan vi skal kutte utslipp, hvordan vi skal ta vare på naturen, hvordan vi skal bidra til trivsel og livskvalitet og alt som ligger under sosial bærekraft. Og alt det her skal vi gjøre innenfor en økonomisk tålegrense også. Dette er en FutureBuilt-kandidat, så det heter. Vi venter på reguleringen skal bli vedtatt, og da er vi fortsatt en kandidatprosjekt. Og apropos FutureBuilt, så var det min tidligere jobb. Jeg jobbet som prosjektleder i Oslo kommune i FutureBuilt-programmet. Og dere, sikkert mange her som kjenner FutureBuilt, vet at mottoet til FutureBuilt er å vise at det er mulig å bygge klimavennlig. Og når jeg jobbet i FutureBuilt fra sånn 2012 til 2016, og jeg vil si egentlig helt frem til nå, så har det vært en veldig sånn villighet til å tenke liksom, vi skal vise at liksom, stadig nye ting er mulig innenfor bærekraften. Det har vært en iver, og det har vært en motivasjon for å strekke seg langt. Så det har på en måte vært en sånn medgangsvind ganske lenge, både sånn økonomisk sett, men også når det gjelder bærekraft. Og samtidig med alt dette så har vi fått stadige påminnelser om hvorfor vi trenger å jobbe med bærekraft. Rapport på tilstanden til planeten, og konsekvensene med øket temperaturer, nedbygging og tap av natur. Men så kommer jo bølgen av økte byggekostnader, økte strømkostnader, krigen, både her og der, og påfølgende rente som stiger. Og da er jo spørsmålet, hva er det som er mulig nå? Og da er jo spørsmålet, blir dette bare en kryssover, liksom? Jeg blir jo litt nervøs, jeg har ansvar for bærekraft i Mustad Eiendom. Og er det sånn at når alt dette slår inn, så er det ikke så mye som er mulig lenger. Så alt som jeg har ansvar for blir liksom satt litt på prøve. Og et prosjekt vi har jobbet veldig mye med de siste årene, det er dette prosjektet her, Voldsveien 11. Det er et ambisiøst prosjekt. Det tror jeg kan si med sikkerhet. Vi har fra starten av ønsket å løse veldig sentrale utfordringer som vår bransje står ansvarlig for. Vi har utviklet dette med et
demonterbart bæresystem som kalles EaseLab. Det er det ingen som har bygd med før. Vi har lagt veldig vind på det å bruke varige materiale. Dette er et prosjekt som vi har prosjektert for i alle fall 120 år. Og når det eventuelt da er ferdig, da, kan du si, så skal det kunne tas ned igjen og brukes om igjen. Så alt er liksom fokus på det med ombruk, demonterbarhet, fleksibilitet. Så vi har lagt veldig mye ressurser i det her, og vi scorer veldig høyt på de fleste parametre egentlig. Vi nikker på BREEAM Outstanding, og vi er et FutureBuilt-prosjekt. Vi skulle ta tak i dette. Dette er oversikt over avfallsmengde i ulike bransjer, og vår bransje er den svarte, øverste linja, og den peker oppover. Vi er en versting når det gjelder avfall. Og så, når vi da skal jobbe med det der prosjektet her, så har vi kommet så langt. Vi har tatt ned det bygget som stod der, vi har demontert det, vi har ombrukt veldig, veldig mye av det som stod der. Vi har tatt vare på hulldekka som vi skal snakke mer om etterpå. Og vi har kontrahert entreprenør, vi har fått vedtatt regulering, alt er liksom klart. Og så kommer den situasjonen vi står i nå. Hva er det vi gjør da? Litt sånn humoristisk sett så er det jo dette vi gjør. Keep calm and carry on. Og det er jo, kan man jo le litt av, men det er jo ikke det vi ønsker. Og det er jo vondt å gjøre det, å sette et prosjekt som er så klart på vent, og som et prosjekt som vi jobber så mye med, som vi har så trua på. Men det gir oss noen muligheter til å jobbe videre med prosjektet, optimalisere. Vi holder på å lage digital tvilling, vi går inn i detaljeringsprosjektet, vi effektiviserer byggefasen. Vi tror at det vi lærer gjennom den fasen som nå er en ventefase som vi helst ikke ville hatt, kan vi lære mye av. Men alternativet kunne jo vært, og det var det jeg var nervøs for, at vi sier vi må droppe det ene og det andre. Vi må lage et mer konvensjonelt bygg som vi får til å gå rundt. Men det gjør vi ikke. Og det er egentlig to grunner til det. Det ene er at vi ser disse mulighetene til å på en måte jobbe videre med, og som vi tror det å gå inn og effektivisere byggefasen, tror vi vil kunne spare oss mye både på byggetid, men også på byggekost. Men saken er, vi tenker som så at bærekraft er ikke en impulshandling. Det er ikke noe vi bare gjør fordi vi synes det er gøy der og da. Det er noe vi har planlagt lenge for, og det er noe vi har mye kunnskap om. Som jeg sa, så er det med ombruket noe vi har vært nødt til å jobbe mye med, fordi at vi allerede har en bygd by. Så allerede i 2018 så gjorde vi en sånn overordnet ressurskartlegging. Hva er det vi sitter på av ressurser innenfor liksom, materialbanken vår her? Det er grov analyse. Og det er liksom sånn, når du går i gang og ser på et konkret bygg, så er ikke den så mye verdt. Men den gir oss likevel en sånn overordnet liksom, følelse av at her sitter vi på verdier. Men det som gjør det vanskelig, da, det er jo at alle disse byggene vi sitter på, de er ikke bygd for å demonteres. De er heller ikke bygd for å kunne være fleksible for ulike leietakere. Og det er noe vi har sett på som en viktig oppgave å løse. For det som vi hele tiden gjør, og som jeg tror mange i salen her kjenner seg godt igjen i, det er det her. Det her er en helt vanlig leietakertilpasning. Et bygg i gjennomsnitt så bytter et bygg ut leietaker hvert 20. år. Og da skjer det her. Og hvorfor skjer det? Jo, det er for at vi har ikke designet bygget for det de skal brukes til. De skal brukes til at ulike leietakere skal få liksom, løse sine behov. Og da røsker vi ut, og vi kaster, og vi lager nytt, og vi gjør oss lekkere for nye leietakere. Men vi tenker at vi må kunne være lekkere uten å produsere så mye avfall, for dette er ikke lekkert. Men vi er med på en endring. Dette er når vi tok ned det som sto på tomta Voldsveien 11. Vi tok ned hulldekka, og det er veldig viktig lærdom for oss, det er at vi må ha gode partnere. Og vi fikk med oss Østriv i dette prosjektet her, som jeg vet har hjulpet Statsbygg også, og som har jobbet med Kristian August gate 13 og med legevakta med akkurat det her, ombruk av hulldekke. Og det var jo prosjekt som har vist at
det å ombruke hulldekker koster 5 og 6 ganger så mye som å kjøpe nye. Da er det vanskelig i trange økonomiske tider. Men hvis vi ser på oss som en sånn kollektivt oss, da, så har vi i bransjen, så har den investeringen som ble gjort når det koster 5 og 6 ganger så mye, vært en veldig god investering for bransjen. For nå har Østriv funnet en ny metode å demontere hulldekket, som gjør at det ikke koster mer enn å kjøpe nye, bortsett fra den kostnaden vi har nå ved å lagre disse hulldekka hos Spencon på Hønefoss. Så nå ligger de der, de er klare. Og når da vårt prosjekt utsettes i litt uoverskuelig fremtid, vi tror kanskje 2 år, 3 år, så blir det vanskelig for oss å la de ligge der, og vi vet at kostnaden løper. Men det er en veldig god nyhet for oss, at nå har vi fått henvendelse fra noen som ønsker å kjøpe våre hulldekker. Og det er utrolig godt nytt. For vi er med på en bevegelse og en utvikling her. For det er klart at det er ikke bare vi i Musta Eiendom som kan holde på med ombruk, og det er det heller ikke. Vi er nødt til å få til et velfungerende marked, sånn at ombrukte bygningsmateriale kan konkurrere med nye. Derfor så var det veldig naturlig for oss å rekke opp hånda når organisasjonen Pådriv tok initiativ til sirkulær ressurssentral for noen år siden. Vi vil være med på dette. Vi kan ikke sitte og etterspørre et velfungerende marked og ikke bli med på de initiativene som kommer. Så det er veldig kjekt når vi sitter på styremøte i sirkulær ressurssentral og får vite at teltet på Øken, det er stigende tall, omsetningstall. Det er veldig godt nytt. Men vi må være flere som driver med ombruk. Fordi at det er helt avgjørende at vi får det til å fungere i konkurranse med nye materialer. Men vi har også brukt mye tid på å klare å få ombruk mer system i vår egen organisasjon. Ved hjelp av disse gutta som dere ser på bildet, der kommer fra en bedrift som heter Oslo Produksjon og Tjenester, som er en arbeidsmarkedsbedrift som Oslo kommune eier, men også Loopfront. Så får vi satt i system, det er litt sånn små ombrukstinger. Det handler om stoler, det handler om lamper, det handler om skillevegger, det handler om alle mulige sånne mindre ting, men som også er viktige. Men det er ikke bare på liksom byggsiden vi jobber med ombruk. Dette er jo den planen jeg viser dere innledningsvis. Dette er den dere så i sted, her på denne siden. Hvis dere ser på Granfoss-siden, altså Bærum-siden, så har vi rett og slett planlagt her. Vi tar ned alle bygger og bygger nytt. Det kan ikke vi er. Derfor er jeg veldig stolt av den nye planen her. For her har vi gjort noe helt annet. Jeg skal vise dere zoome inn. Det vi har gjort her, dette er en gammel og det er en nye. Vi har tatt alle bygger. Dette her er 90-talls kontorbygg. Og vi skal bygge bolig. Men vi ser at vi klarer å bruke, viser dere her, bruke veldig mye av den bygningsstrukturen som er der i dag. Vi kan bygge på, gjerne med massivt tre, og få det til. Og det, når det er vondt og vanskelig med ombruk, nei, det er ikke det. Tvert imot, det er veldig inspirerende og gøy å gå inn i det her. Og det handler heller ikke nødvendigvis om at det er dyrere. Med litt sånn utforskning og veldig tro på at vi kan bruke eksisterende bygningsmasse, så mener vi at vi skal få til det her. Siste slidene mine her. Vi ser nå på helt konkret hvordan kan vi bruke eksisterende bygg, bygge på ulike måter. Og her vil jeg trekke frem en annen veldig spennende samarbeidspartner vi har. Det er Reducer. Jeg vet ikke om dere kjenner til det, men dere burde sjekke det ut. Det er 2 flinke unge menn som har startet et selskap som gjør klimagassberegninger ekstremt mye lettere og utrolig mye mer effektivt. Vi klarer på veldig få kasttastetrykk nå, og finne ut hvordan slår de ulike alternativene ut på klimagassutslipp. Og da blir klimagassberegninger en helt annen faktor når du skal vurdere lønnsomhet. Og da klarer vi å sette, vi har snakket om trippel eller bunnlinje i lang tid, men da klarer vi faktisk å regne ut det uten at vi må svinge i gang ørtende konsulenter og timene går og fakturene kommer, for å si det sånn. Så det var, jeg mener er ganske banebrytende, faktisk. Jeg håper det var den, og så slutter jeg her. Rendring er jo ofte veldig sånn
fremtidsoptimistisk. Så jeg tenker det er greit å slutte med en rendring til slutt. Men jeg tar også med meg våre fem bærekraftstrategier og avslutter med å si at bærekraft er ikke en impulshandling. Vi har så mye kunnskap og kompetanse, men vi har også mange verktøy som vi kan bruke, og jeg tror vi får det til. Tusen takk, Eili. Det var litt om ombruk. Nå er våren her. Da rydder jeg alltid skapet. Jeg bytter om tøy. Jeg leverer til Fretex. Og så føler jeg meg fornøyd. Men vi må jo også kjøpe på Fretex. Og det er litt det Eili sier. At det å skape det markedet og få fortgang i det, det er noe vi alle må bidra til. Neste innleder er en ekspert på klimagassberegninger, og hun skal fortelle dere hvordan dere møter krav både i byggeteknisk forskrift og i BREEAM til klimagassberegninger, og ikke minst hvordan dere bruker de til noe fornuftig. Ta vel imot min gode kollega Mie Fugleseth. Takk for det. Klimagassregnskap er en fordyrende dokumentasjonsøvelse. Neida, er ikke det. Men hvis du ikke bruker det til noe, så har du kastet bort en mulighet til å få til noe bra i prosjektet ditt. Og jeg skal fortelle dere om hvordan du faktisk kan få til lavutslipp på lavbudsjett som prosjektleder ved å bruke beregningene på riktig måte. De kan hjelpe deg til å ikke bare kutte utslipp, men også kutte kostnader. For alle prosjekter så er det jo krav om å utarbeide klimagassregnskap ved oppføring eller hovedombygging. Betyr det at det er nok å bare beregne klimagassutslippene når bygget er ferdig? Altså, du kan gjøre det, men har du ikke lyst til å bruke beregningene til noe, til å gjøre prosjektet ditt bedre? Og ikke bare være en fordyrende dokumentasjonsøvelse? Da må du faktisk gjøre noe mer enn å bare lage en skufferapport. Og hvis du for eksempel sertifiserer prosjektet ditt med BREEAM Nord, så er det faktisk minstekrav til å starte tidlig med klimaarbeidet. Til å utarbeide klimagassberegninger allerede i tidlig fase. For husk at jo tidligere du kommer i gang, desto større er mulighetene for å bruke beregningene. Ikke bare til å finne de tiltakene som reduserer utslipp, men også de tiltakene som faktisk kan spare prosjektet ditt for kostnader. I BREEAM Nord så blir du belønnet med poeng for både å gjøre beregninger, men også å kutte utslipp både fra materialbruk, energibruk i drift, byggeplass og fra transport. I EUs taksonomi for bærekraftig finans der er det også krav til at du skal gjøre klimagassberegninger. Og da tenker du kanskje, ja, men Mie, du sa jo nettopp at det ikke skulle være en fordyrende dokumentasjonsøvelse, og nå sier du at jeg må lage tre forskjellige klimagassberegninger. Men i BREEAM Nord så har vi samkjørt omfanget med beregningene, sånn at du kan svare på både kriteriene i BREEAM Nord selvfølgelig, men også kriteriene i TEK, og også i EUs taksonomi for bærekraftig finans. Og dermed, hvis du følger BREEAM Nord 6.1, så kan du sikre at prosjektet ditt kan klassifiseres som bærekraftig, henhold til taksonomien, hvis du velger riktige emner, eller sertifiserer på excellent eller outstanding nivå. Så, her må vi rydde også litt i begrepsbruken, for vi kan ikke starte med regnskapet. I prosjektet ditt så regner man at du har et økonomisk budsjett som du styrer etter, ikke sant? Og begrepet klimagassregnskap, det er jo uansett noe vi bare har lånt fra økonomi. Du styrer jo ikke prosjektet ditt etter budsjettet ditt, regnskapet, du styrer det etter budsjettet. Så jeg vil at vi skal bruke hele terminologien her. Vi må gå fra klimabudsjett til klimaregnskap. Så vi starter med utgangspunktet. Hvor mye utslipp vil prosjektet ha dersom vi bare bygger etter dagens standard og ikke gjør noen spesielle tiltak? Det er det som gir oss referansenivået vårt. Og så må vi spørre oss, hvor ambisiøs vil du være? Hvor mye lavere enn dagens praksis vil du at prosjektets utslipp skal ligge? Og det er det som gir oss klimabudsjettet i prosjektet som vi skal jobbe mot. Og så handler det om da å bruke klimagassberegningene som et styringsverktøy for å gjøre tiltak. Og finne ut hvilke tiltak som er nødvendige i prosjektet for at vi skal nå budsjettet vårt. Og det er først til slutt
når vi sitter igjen med et ferdig prosjektert, ferdig bygg, at vi kan snakke om et klimaregnskap for bygget. Så hvor ambisiøs vil du være? Det er trangere tider, og du sier kanskje at vi har ikke råd til masse fordyrende klimatiltak. Men 20% lavere utslipp, det kan du faktisk få til uten at det koster noe mer. Hvis du starter tidlig, planlegger godt, gjør noen smarte valg og velger noen materialer med lavere utslipp, da kan du få til 20% lavere klimagassutslipp enn dagens praksis uten at det koster mer. Du kan også være enda litt mer ambisiøs, velge noen løsninger som kanskje gir noen mer kostnader og oppnå 30% lavere utslipp. Det trenger ikke å føre til at du må endre løsningen i prosjektet drastisk, og det trenger heller ikke å medføre veldig mye mer kostnader. For eksempel det å gå fra standardbetong til lavkarbonbetong klasse A, det koster bare rundt sånn 1,2 kroner per kilo CO2 du sparer. Du kan også være enda mer ambisiøs og gå for 40% lavere utslipp. Da må du velge veldig gode produkter, men du også, mye viktigere, jobbe ikke bare med lavutslippsprodukter, men helhetlige lavutslippsløsninger. For her er det viktig å se hele bygget i sammenheng. Så du må jobbe med materialbruken og optimalisere. Og det kan også være veldig godt nytt for kostnadene, fordi hvis du optimaliserer, reduserer, effektiviserer materialbruken, så kan du også spare penger. Og så går det også an å være ekstremt ambisiøs, gå for 60% lavere utslipp. Men det går faktisk an å få til dette uten å være ekstremsportutøver innenfor grenen lavutslippsbygg. Det finnes en måte, og hvis du rehabiliterer i stedet for å bygge nytt, så tar du som regel vare på de delene av bygningene som står for de største utslippene, de tunge konstruksjonene. Og da kan du få til 60% uten at det krever ekstremt mye. Og da må vi huske på at det å rehabilitere, det trenger heller ikke å koste mer penger enn å bygge nytt. Så vi må gå i gang. Du vil gjøre det så kostnadseffektivt som mulig. Hvordan finner du de tiltakene som både sparer prosjektet ditt for utslipp og kostnader? Da har EBA, Grønn Byggallianse og Norsk Eiendom utarbeidet to veiledere som kan hjelpe deg på veien. De er laget av Kontekst, og Rolf, som kom etter meg, skal dele noen flere eksempler fra disse veilederne. Men det som er så utrolig bra med dem, er at de ikke bare ser på utslipp, men også på kostnader. Og dermed hjelper deg å finne de tiltakene som er mest mulig kostnadseffektive, og kutter utslipp uten at de koster mer, eller til og med sparer penger. Så hele poenget med klimagassberegningene, ikke sant, det er å bruke det som et styringsverktøy for å finne de ulike valgene som reduserer utslipp. Og det er akkurat på samme måte som vi jobber med kostnadsberegninger. Så vi kommer tilbake til dette med kostnadsberegninger hele tiden. Og det beste beslutningsverktøyet for å kutte kostnader og utslipp, det er selvfølgelig det vi får når vi kombinerer klimagassberegningene med kostnadsberegningene. Her ser dere en oversikt over noen ulike tiltak, og så ser vi det at tiltak C her, det er det som sparer mest utslipp. Men hvis vi også får opp kostnadsbildet, så ser vi hvilke tiltak som ikke koster noe ekstra, tiltak A, og hvilke tiltak som til og med sparer prosjektet for kostnader. Og det er sånn vi kan finne ut hvordan vi kan få mest mulig klimakutt for penger. For kostnadsberegninger, da har du gjerne en kalkulatør som bruker et kalkulasjonsprogram, så hvordan regner vi på utslipp? Det finnes mange gode verktøy for å utarbeide klimagassberegninger. Som vi hørte, så bruker Musta Eiendom, bruker Reducer, og det finnes også masse andre gode verktøy som kan hjelpe deg å få oversikt. Og det er ett verktøy som faktisk er helt gratis. LCA Bygg Nord, det er en norsk versjon av det danske verktøyet LCA Bygg, som ble lansert på det norske markedet i fjor av EBA i samarbeid med Grønn Byggallianse og SINTEF. Og hensikten med å tilby et gratis verktøy, det er jo nettopp å redusere kostnadene forbundet med å innfri krav til klimagassberegninger i TEK og BREEAM Nord. Men når vi snakker om verktøy, så er det én ting jeg vil at dere skal huske. Og det er at kompetanse er viktigst. Beregningene blir bare så gode som den som gjør beregningene og de dataene du putter inn. Og hvis du faktisk skal bruke beregningen til å kutte utslipp, så holder det heller ikke at du har en miljørådgiver som sitter utenfor prosessen og beregner. Du er nødt til å integrere arbeidet med klimagassberegninger i den totale prosjekteringen på lik linje med andre fag.
For som med alle andre deler av prosjektering, så er det gjennom tverrfaglig samarbeid vi lykkes best. Og det er på denne måten du kan jobbe med klimagassberegninger for å få til lavutslipp på lave budsjett. Takk for meg. Takk, Mia. Altså ingen grunn til ikke å bruke beregningene som gjøres. Neste innleder har også jobbet mye med klimagassberegninger og skal vise oss noen praktiske løsninger i prosjekt. Det er Rolf Hagen fra Context. Daglig leder der. Vær så god. Tusen takk, Kristine. Jeg skal dra deg gjennom noen eksempler. Vi jobber i mange prosjekter og på strategisk nivå med utbyggere i forhold til klima- og miljøstrategier. Og der blir gjennomføringsmodellene og hvilke tiltak, helt konkrete tiltak som er viktig og som gir størst effekt, helt avgjørende for at vi skal få til det vi stiller som mål i klimastrategiene. Som sagt, Context jobber som byggherrerådgiver, og litt av intensjonen der er at vi så for noen år siden at hvis vi klarer å kutte 25-30% i hvert prosjekt, så vil det utgjøre et mye større CO2-fotavtrykk i de fleste utbyggeres porteføljer sammenlignet med å gjennomføre ett eller to FutureBuilt-prosjekter. FutureBuilt-prosjektene er kjempeviktige, pilotene strekker kompetanse og kunnskapen, men vi må også få mest bredden. Og det er det vi jobber med i blant annet CO2-pilot, som jeg skal vise dere noen verktøy, noen eksempler fra i dag. Vi har flere valg når vi går i gang med dette med å redusere utslipp fra materialer. Vi har mange nye løsninger som kommer på banen. Det skjer en enorm teknologiutvikling innenfor betong. Vi har alt fra betong som lagrer biokull. Vi har betong basert på blåleire og andre alternativer. Vi har lavkarbonbetong, disse typiske lavkarbonekstrem og så videre vi er vant med frem til i dag. Til neste år så kommer karbonfangst på betong eller på sementproduksjon på et produksjonsanlegg i Norge. Stål har vi alternativer for stål med karbonfangst i systemet, eller stål som fyres eller produseres på hydrogen. Vi har alternative bygningsplater. Begynner å jobbes med dette mange steder i Europa. Ikke så synlig i Norge enda, men det er veldig mange interessante teknologier på banen der, for å bruke gjenbruksmaterialer til å produsere bygningsplater som er erstattet i gips. Vi har også litt sånn eksperimentelle materialer som isolasjon som vokses frem, altså dette er soppbasert isolasjon, som et alternativ til industrielt produsert og mineralsk isolasjon. Og til slutt, vi har karbonfangst på anlegg som gradvis fases inn over en rekke ganske utslippsintensive industrier, som vi kommer til å se en utvikling på de neste årene. Hva betyr dette for kostnader? Altså utfordringen med de bildene som vi viste på forrige slide, det er at hver av de teknologiene innebærer mer kostnader. Det er større produksjonskostnader, og mens det rampes opp og blir vanlig i bransjen, så må vi betale mer for de produktene. Så hvis vi har et helt konkret boligprosjekt, 11.900 kvadratmeter, 1.500 kvadratmeter med uoppvarmet kjeller, dette er et konkret prosjekt som vi har jobbet med, og vi legger inn standardbyggeri med lavkarbonbetong pluss, så synker klimagassfotavtrykket med 16%, men vi øker merkostnadene. For merkostnad rundt 130 kroner per kvadratmeter. Hvis vi har en utbygger som mål om 40% reduksjon i dette prosjektet, og vi jobber tradisjonelt, vi tenker ikke så mye på hvordan formen vi bygger, men vi legger inn mer og mer på en måte avanserte materialer, så kan vi strekke dette ned til 40%. Så har vi en konkret kalkyle på det, men en merkostnad på 350-500 kroner kvadratmeter. Ikke en enorm merkostnad i forhold til byggekostnaden på 35-50 000, men en betydelig merkostnad, spesielt i trange tider. Men vi har alternativer. Grep knyttet til utforming kan redusere utslippene like mye som de beste materialene. Det åpenbare alternativet her er rehabilitering. Da kan vi kutte utslipp i et bygg med 60%, hvis vi bruker om råbygget. Vi kan bygge helt nye klimavegger, helt nytt innvendig, helt nytt tak, og skape på en måte et fullstendig nytt skall,
og likevel ha et bygg med 40% av CO2-utslippet til et standard nybygg, fordi råbygget er ombrukt. Det er det mest effektive og ofte mest kostnadseffektive klimagrepet vi kan gjøre. Men vi jobber også mye med nybygg, og her er 4 trinn som vi kan bruke for å jobbe med klimagassreduksjoner. Først, etterprøv utformingen med vekt på utslippsreduksjoner. Dette er ikke rocket science, dette er enkle prinsipper. Et konkret eksempel fra et FutureBuilt-prosjekt vi jobbet med i Drammen, som i reguleringsfasen, veldig, veldig tidlig, lenge før man lager et klimagassregnskap, jobbet med en parkeringskjeller som så slik ut. Innebar spunt langs med veien rundt, og en relativt komplisert fundamenteringssituasjon, og en parkeringskjeller under hele bygget. Ved å snevre inn den parkeringskjellen, så reduserer vi parkeringsdekning, vi reduserer arealfototrykket, vi reduserer materialbruken, og vi kunne fjerne spunt mot bygatene på 3 sider, fordi vi kan bruke graveskråninger. Et alternativ er å ta bort hele parkeringskjelleren også. Og de tingene er mulig å kvantifisere i et klimagassregnskap som bare er et veldig enkelt regnskap, som tar et par timer for å sette sammen og se på bare kjelleren og konsekvensen av den endringen av fotavtrykk. Så vi må begynne å modellere enkelttiltak i prosjektene, teste som hva skjer hvis vi reduserer kjeller, hva skjer hvis vi bygger toppetasjen i tre, hva skjer hvis vi bytter ut stålkonstruksjoner med trekonstruksjoner. Og alle de tingene er mulig å gjøre ganske enkle studier på, som er effektive og som gir raske beslutningsprosesser i prosjektene. Og her endte vi da med 7% reduksjon ved å snevre inn kjelleren rundt og unngå den spunten og dette med å bruke graveskråningene. Et annet punkt i forhold til kostnadseffektivitet er dette her. Vi registrerer en rekke prosjekter, vi har rundt 100 prosjekter registrert i CO2-pilot nå, med energiberegninger og klimafotavtrykk. Og her ser det et spenn i vanlige prosjekter, dette er boligprosjekter, sett i forhold til oppvarmingsbehovet per kvadratmeter. Så i Tekken rammekravet oppvarmingsbehov per kvadratmeter rundt 30 kWh for et typisk boligprosjekt, romoppvarming og ventilasjonsvarme. Vi ser at standardprosjektet ligger i et spenn oppimot det. Og det henger ikke sammen med at man har lagt inn dyre og kompliserende løsninger. De avanserte prosjektene, de ligger nederst her. Men den som ligger på 22,3, det er et vanlig prosjekt som bare har tegnet et godt bygg. De har ikke kanskje tenkt så mye på det engang. Men man jobber med glassareal, man jobber med termisk integritet, altså kullebroverdi og tetthet. Man jobber med gjenvinningsgraden i ventilasjonen. Og man ender et sted i dette spennet. I det spennet der er det ingen merkostnader. Og det er åpenbart at vi bør jobbe med prosjektene våre veldig tidlig for å ende i bunnen av dette blå feltet her. Da har vi tatt 10% av CO2-utslippet knyttet til energibruk, fordi vi reduserer oppvarmingsbehovet. I CO2-pilot så har vi også utviklet et verktøy nå der vi jobber med veikart for kostnadseffektive klimagassreduksjoner. Veikartene bygger på helt konkrete tiltak, og dette gjennomføres i et verksted med prosjektene. Materialet eller underlaget her hentes ifra disse EBA-veilederne som Mie viste i sted. Og datagrunnlaget der holder vi oppdatert i dialog med prosjektene som vi jobber med. Men poenget er at dette her kan enhver ta tak i, og man kan begynne å jobbe på denne typen måten i vanlige prosjekter. Hvis vi ser på dette boligprosjektet vårt, som vi var inne på med 40% kutt, men en solid merkostnad, så begynte vi å legge inn tiltak i et arbeidsverksted med prosjekt, og med entreprenør og med rådgivere. 3% sparer vi hvis vi kutter magebetongen i byggegropa, bruker kult i stedet for. Og vi sparer noen kroner, for det er billigere. 3% til sparer vi hvis vi bruker spennteknikk i dekkene. Ingen kostnadskonsekvens, det ligger sånn relativt kostnadsneutralt til avhengig av prosjekt, men det er et potensial der som vi kan hente ut. 3% til hvis vi dropper betongskilleveggene som vi er vant med å bruke i Norge hele veien rundt alle leilighetene, og bare bruker betongskillevegger der vi har bærende skiver, så bruker vi lette konstruksjoner imellom. Sparer også kostnader på det. Og hvis vi bruker inntrukne toppetasjer med trekonstruksjoner, sparer vi noen prosent til og noen kostnader igjen. Å jobbe på denne måten her i dette prosjektet har gitt oss en total besparelse på 24%, og en reell kostnadsreduksjon. Og som dere ser, altså dette er på en måte logiske tiltak man kan teste ut ganske tidlig, og nesten alle innebærer forenklinger i prosjektet, og derfor kommer kostnadsreduksjonene.
Vi er jo vant med å tenke på den måten, men vi er ikke vant til å tenke på den måten i forhold til klimagassutslipp. Når man jobber med kostnadseffektivisering som entreprenør, så jobber man ofte gjennom tiltak på denne måten. Hva kan vi spare noen kroner på? Kutte byggekostnadene. Men vi kan også se dette opp imot CO2, og få en slags etterprøving av klimastrendskapet, hente ut de effektive 24%, og så bruke lavkarbonbetong og andre spesialløsninger for å komme ned på de 40% som da egentlig var prosjektmålet her. Men da er veien mye mindre, og investeringsbehovet lavere. Så vi må ha dette samspillet mellom utforming og materialer, den må vi vektlegge. Det i utformingen de kostnadseffektive grepene ligger, og i materialer så ligger merkostnaden ofte. Så det er et viktig fokus når man jobber med dette i tidlig fase. Og måten vi bruker veikartene på, som sagt med utgangspunkt i de ABA-veilederne og datagrunnlag som vi utvikler sammen med OBOS blant annet, så får vi fram en slags dynamisk testing av tiltak i et arbeidsmøte, der man hele tiden får oppdatert beregningene. Så det er et litt mer avansert verktøy, men dette kan man gjøre i hvert prosjekt ved å lage enkle klimastudier av enkeltelementer og kostnadsestimater for enkeltelementer. Ingen problem å få det til uten på et litt mer avanserte verktøy. Og til slutt så lager man klimastrendskapet. Det er punkt 4 i denne prosessen her. Så de kostnadseffektive grepene, de ligger før vi begynner å lage detaljerte klimastrendskap i prosjektene. Klimagassbudsjett, som vi sier, kjempeviktig. Og man må få på en måte disse estimatene og teste enkelte grep opp imot CO2-utslipp og kostnader. Og da kan man i de aller fleste prosjekter identifisere besparelser mellom 15% og 40%. Bare gjennom kostnadsfrie eller kostnadsbesparende grep. Vi har noen prosjekter som har endt på rundt 60% etter dette veikartsprosessen. Og der er det kun 20% som går på lavkarbonbetong. Og spesialløsning på armering og materialer. De andre 40 kom fra å bearbeide prosjekter slik vi får en effektiv utforming. Så veilederen, som sagt, godt utgangspunkt, start med de. Der er det mange på en måte tiltak som målt opp imot hverandre og viser potensialet i ulike tiltak. Og vi er ikke alltid så interessert i akkurat hvor mange kroner sparer vi på det grepet her. Men det vi er interessert i er forholdstallet mellom tiltak. For da kan vi begynne å prioritere. Vi vet at det der er mer effektivt enn det. Begynner med den, og så bygger man et slags strategi totalt. Men da kan man prioritere til kostnadseffektiviteten. Da er jeg litt før tiden, Kristine. Takk skal du ha. Tusen takk, Rolf. Da er du litt før tida. Likevel så har vi klagt inn pause, men jeg tror at vi nå har sittet her en time, så tror jeg vi skal strekke litt på oss. Jeg tror alle bør egentlig bare... Dette her skal ikke bli noe sånn yoga-time, eller... Men jeg tror kanskje at vi trenger å få litt ny energi. Så hvis alle reiser seg opp og strekker seg, så... Prøv å ta i taket, det er ganske stor takhøyde her. Og vri dere litt til sidemann. Og så ruller dere en gang forover, og en gang bakover. Sånn, det er bra. Da har vi alle sammen blitt en halv centimeter lenger. Og neste mann ut på talelista vår kommer fra OBOS. Han skal snakke om kostnader og klima, og om dilemmaer og løsninger. Vær så god til Tor Evert Lindland i OBOS. Takk for det. Tusen takk for invitasjonen. Dagens tema er da klima, kostnader, dilemmaer og løsninger. Så får jeg se om det er noen som sitter igjen med noe som er fornuftig for dette. Starte med OBOS sitt strategikart for 2021-2026. Der ser vi at bærekraft er ett av tre hovedmål som OBOS satser på fremover.
OBOS skal altså bidra til et mer bærekraftig samfunn. Og hva betyr det? Det betyr at OBOS skal jobbe langs alle de tre pilarene i bærekraft, både den økonomiske, den sosiale og den miljømessige linja. Når det gjelder økonomi, så skal det være generelt lønnsomhet vi jobber med, men vi jobber også med å få flere inn på boligmarkedet gjennom våre boligkjøpsmodeller som Bostart og Deleier. I forhold til sosial bærekraft så jobber vi med å utvikle gode steder, vi jobber med gode nabolag, og vi skal bidra til livet mellom husene. Så i forhold til miljø så skal vi tilby klimanøytrale boliger og næringsbygg, og vi skal bidra til klimaløft på eksisterende boligmasser. OBOS har satt mål om at vi skal redusere klimagassutslippene med 45% innen 2026, 55% innen 2030, og gå mot netto null i 2050. For å klare disse målene så jobber vi med å ha fokus på energitiltak og materialer. Når det gjelder energi så har vi en ambisjon om at alle boliger skal ha et energimerke på B. Men nå fremover så kommer vi nok til å sikte oss og tilfredsstille kravene som kommer i taksonomien. Til høyre her så ser dere forsiden på den første klimagassveilederen som vi utviklet. Den ble initiert av oss på OBOS Fornebu, fordi vi så at vi trengte et verktøy for å kunne ta med bedre og mer veloverveide beslutninger i forhold til effektive klimagasskutt i sammenheng med kostnadseffektivitet i prosjektene, og spesielt da i tidlig fase. Denne veilederen har størst fokus på materialer, men han tar med seg også klimagassutslippene for energikilder. Den veilederen delte vi ganske tidlig med hele bransjen. Kanskje han har inspirert andre veiledere, jeg vet ikke. Så i 2022 så innførte OBOS grenseverdier for klimagassutslipp per kvadratmeter i byggeprosjektene våre. Vi har utarbeidet en kravspesifikasjon for klimagassberegningene og klimagassbudsjettene som definerer omfang, metode, grenseverdier og hvordan vi skal rapportere på det. Og for å sjekke da hvordan de enkelte prosjektene ligger an i forhold til referanseverdiene for det antatte ferdigstillelseåret for det enkelte prosjekt, så utarbeider vi da klimagassregnskap og budsjetter tre ganger i løpet av prosjektets levetid. Så det er i tidlig fase, altså skisseprosjekt, det er i detaljfasen forprosjekt, og det er som bygget. Hvert enkelt prosjekt må da sikre og jobbe mot og være under referanseverdien som vi har satt. Men hovedmålet for OBOS er jo at vi på porteføljenivå leverer under referanseverdien. Vi ser her at det er en del prosjekter som ligger over referanseverdien eller kravet da. Det er stort sett prosjekter som er i tidlig fase, så vi er ikke så bekymret for de. De prosjektene, eller erfaringene våre viser at prosjekter i tidlig fase, de vil falle i klimagassutslipp når vi får satt inn eksakte verdier og EPD-er. Men det også viser jo at det er nå vi starter jobben med å finne de gode tiltakene. Så klimagassbudsjett gjøres gjerne flere ganger i løpet av skisseprosjektet. Dette verktøyet her gir oss jo også et veldig godt grunnlag for å kunne lære videre i prosjektene og for å kunne, hva skal jeg si, rulle det ut i resten av organisasjonen nå. Og som alt annet når det gjelder å utvikle gode prosjekter med god styring og kostnadskontroll, så handler det om å starte tidlig og avdekke hva som er mulighetene og begrensningene. Dette gjør vi ved å bruke denne veilederen som vi har pratet om, som er generell, og så lager vi veikart for det enkelte prosjekt. Og som flere har vært inne på før, både Rolf og Mia,
Vår erfaring viser at de 31. prosentene av klimagassreduksjonene, de koster lite eller ingenting. Dette varierer fra prosjekt til prosjekt, men det er vår erfaring til nå. Veikartet er jo også da med på å avdekke handlingsrommet og driverne så tidlig som mulig. Et bilde av fantastiske Fornebu, som jeg har ansvar for å jobbe med til daglig. Nå kommer jeg inn på egentlig de konkrete eksemplene fra de aktuelle prosjektene. De prosjektene som jeg skal snakke om i dag er 8-4. Hvis dere ser nede her til høyre, skal vi se, denne var ikke helt enkel å styre. 8-4 her nede. Det heter... det ligger i flytårnområdet, og det er del av felles plan. Så skal jeg snakke om de tre blå også. 7-1, 7-2, Oksnøybruk, som ligger i en reguleringsfase, og 9-6 og 9-4, det er Storekilen og Nansløkka, som nå er både i detaljering, bygging og salg. Nei, det var feil. Ok, vi starter med felt 8-4 flytårnet. Det ligger altså innenfor et større felles planområde som kommunen også har en del eiendommer sammen med oss. Da. Og vi jobber her i en tidlig fase, skisseprosjekt, som grunnlag for å sende inn reguleringen. Det er et kjempeprosjekt, det er på 85 000 kvadratmeter totalt. 55 av de er bolig, og 30 000 cirka på næring og annet. Arkitekten her er Helen Hard. Prosjektet deles i to reguleringer, og vi har sett på klimagassbudsjettet nå for første del. Og det er altså et budsjett, det er ikke et regnskap, da vi heller ikke har BIM-modeller i denne fasen. Og her ser vi en tidlig konseptskisse fra arkitekten, og det er allerede på dette stadiet her vi starter med å jobbe med klimagassbudsjettet og klimagassreduksjonene. Så har vi resultatet av arbeidet gjennom veikartet, og det viser da et løsningsrom. Og her ser vi at vi har potensialet for å nå de reduksjonene vi har satt oss som mål for prosjektet og i henhold til strategien. Og noen av de viktigste elementene som vi har valgt her, eksempler som Rolf har vært innom tidligere. Vi har valgt lette konstruksjoner, eller vi skal jobbe videre med lette konstruksjoner i toppetasjen. Vi skal bruke kult for magerbetong i byggegrop, og vi skal se på lette leilighetsskillevegger. Så går jeg over til Nansløkka. Det er sikkert en del som har fått med seg det prosjektet. Det er vel fortsatt et av de største, eller kanskje det største boligprosjektet i FutureBuild-programmet. Dette er et samarbeidsprosjekt nå med Skanska. Arkitektene her er Add, eller tidligere Dyrvik, Transporter Studios og MAD, som nå er inne på kvartal 5, som jeg skal snakke om nå. Her har vi diskutert vanntett kjeller kontra ikke vanntett kjeller. Og vi fikk tidlig indikasjoner på at grunnvannet sto ganske høyt i nærheten av dette kvartalet her. Og det så ut som om vi måtte ha vanntett kjeller. Det ble vurdert til at vi måtte kanskje heve hele kjelleren med 60 cm for å unngå vanntett kjeller. Det ville medført en litt tung prosess mot kommunen, dialog og eventuelt DISP. I tillegg så kunne vi fått andre utfordringer som problemer med lys, utsikt og andre kvaliteter. Senere i detaljprosjekteringen så kom vi til at vi kunne løse det med å drenere vekk grunnvannet på andre måter, så vi unngikk denne vanntette kjelleren og fikk da både kostnadsgevinst og klimagassreduksjon. Så det viser, som flere har vært innom, vi må starte tidlig for å kunne jobbe med disse tingene tidlig, og for å få, ta de lavthengende fruktene. Det sier vel også noe om at vi må jobbe og prøve å skape tillit med reguleringsmyndighetene i forhold til å skape robusthet og fleksibilitet i reguleringsplanene, slik at vi kan ta opp i oss ulike typer byggesystem, plassering for eksempel av kjeller, fleksible parkeringsnormer og eventuelt nye materialer som kommer. Ok, jeg går over til Storekilen kvartal 4.
Dette er et prosjekt på ca. 380 boliger. Og prosjektet har hatt et stort fokus på biologisk mangfold. Arkitekten her er Sweco, eller tidligere Casa. Her har vi diskutert i forhold til kravene fra kommunen, og sett på konsekvensene om ulike typer jorddybder på gårdsromstekket over da store deler av P-kjelleren. Kommunen hadde veldig store ønsker om at det skulle være veldig grønt og blått i gårdsrommet og i områdene rundt. Og oppbyggingen av dette over gårdsromstekket ble veldig omfattende. Så en reduksjon av oppbyggingen på dekket fra 1 meter til 30 centimeter ville spare oss for mye eller store klimagassutslipp. Og vi kom fram til at klimagassutslippene forbundet med selve dekket og de tilhørende konstruksjonene ville reduseres med rundt 15,5% hvis vi gikk ned til 30 centimeter. Klimagassutslippet totalt i prosjektet gikk ned til 2,1. Og det er kanskje ikke nødvendig å kreve 1 meter oppbygging, i hvert fall over hele dekket, og spesielt i de områdene med underliggende konstruksjoner. Så da jobber vi med på å se på kompenserende tiltak, få det mer grønt andre steder, og legge drenering og overvannshåndtering andre steder. Så Oksnøybruk, et prosjekt som ligger rundt en eksisterende kontorbygg, ca. 250 boliger med stor variasjon av boliger. En del av prosjektet skal utvikles til seniorboliger, det er ombyggingen av selve Norske Skog. Og vi jobber med å få generasjoner til å møtes på tvers av alder. Arkitekt her er Lund Hagen. Her ser dere at prosjektet er ganske sånn oppdelt i ulike typer tun, og det er ulike typer, hva skal jeg si, typologier og delprosjekter. Så vi gjorde en tidlig fase klimagassbudsjett her, så på hvordan skårer de ulike typer delene av prosjektet i forhold til klimagassutslipp. Og da så vi tidlig at tun nord skårer veldig dårlig, med en 44% dårligere, hva skal jeg si, høyere utslipp da, enn det som vi har satt som mål. Og det er på grunn av en stor P-kjeller, dårlige grunnforhold og mye spunt. For det ligger i skrånende terreng. Så vi jobber mye med det. Og vi holder på å jobbe med det, og vi har ikke løst det enda. Men her så handler det om tidlig involvering med entreprenør. Vi må jobbe med faseplanen, vi må jobbe med utbyggingsrekkefølgen. Vi må se på valg av byggesystem og kombinasjoner av byggesystem. Og vi må jobbe med entreprenøren som da også sitter tettest på selve leverandørleddet i forhold til kunnskap om nye løsninger og materialer. Ja, her er Søyl. Så til slutt, i tillegg til at vi jobber konkret i prosjektene som OBOS også da, som en stor samfunnsaktør og boligbygger, så skal vi bidra til et mer bærekraftig samfunn, så har OBOS initiert nye selskaper som NI og OF Energi med nye forretningsmodeller, som også vil bidra til å redusere klimagassutslippene, og disse selskapene har da fokus på energieffektivitet og energiproduksjon. Og i en tid med høye kostnader, lav betalingsvillighet og for bærekraftstiltakene hos forbrukere og boligkjøper, så kan dette være også en del av løsningen. Takk for meg. Tusen takk, Tor Evert. Nå skal vi over til å høre hvordan vi kan koke bream på en speaker. Med andre ord, hvordan kan vi spare penger og samtidig også klare å bli med bygg? Det er min gode kollega fra Grønn Byggallianse, sertifiseringssjef Wiel Sørensen, som tar dere gjennom dette. Hei. Jeg skal snakke om bream og hvordan man kan bli med i trangere tider. For de av dere som ikke kjenner BREEAM kjempegodt, så er jo det da et sertifiseringssystem, en familie av sertifiseringssystemer egentlig, som skal sørge for bærekraft i bygg og infrastruktur.
Og det er, brukes over hele verden, og er den mest brukte ordningen i Norge. Og det er vi i Grønn Byggallianse som forvalter ordningen her til lands. Så det er litt grann veldig kort om BREEAM. Og så skal jeg da prøve å jobbe litt med temaet «Hvordan koker BREEAM på en speaker?» Er det mulig? Jeg kan jo tenke meg et par andre bruksområder for speaker, annet enn å bruke det i suppe. Så jeg tror det trengs noe mer innsats enn bare speaker for å få til et godt BREEAM-prosjekt. Men jeg skal gå gjennom noen tiltak. Men først så tenkte jeg skulle si litt grann om hva BREEAM gir. Fordi det er klart, BREEAM viser jo at du har jobbet godt med bærekraft, og at du er bedre enn lovverket. Det ligger liksom i bånd. Og det krever jo innsats i form av bedre planlegging, mer kunnskap kanskje i prosjektet, en annen kunnskap enn det du vanligvis bruker. Det krever at du jobber på en annen måte, og du må dokumentere det du gjør, og du må kontrollere det du gjør, ved at du får en revisor flere ganger i byggeprosessen og på byggeplass. Og det er klart, dette vil jo ha noen konsekvenser for prosjektet, en annen måte å bruke tida på, og antageligvis økonomiske konsekvenser også. Men på den andre side så gir jo BREEAM også verdi, og da kan man jo spørre, er det da en negativ kostnad å bruke tid og krefter på å jobbe med BREEAM? For BREEAM belønnes finansielt, bankene gir jo fordeler for BREEAM-sertifiserte bygg. Vi vet at markedet, leietakere for eksempel, er glad i BREEAM-sertifiserte bygg. Snakket nylig med Hundholmen Byutvikling i Bodø, som kunne fortelle at de kunne starte tidligere med byggeprosessen sin på Bodø Innovation Gate, som de bygget der, fordi de sa at de skulle BREEAM-sertifisere bygget. Da var leietakerne veldig interessert og tegnet seg opp fort. I tillegg, så det som kanskje er litt underkommunisert, er at BREEAM ikke bare er en sertifiseringsordning, det gir også god prosesshjelp. Fortelle hvordan og hvilke nivåer du skal styre etter i prosjektet. Og i en masteroppgave for boligutbyggere som hadde brukt BREEAM, så meldte de fleste der om at BREEAM ga bedre planlegging og prosesser, færre feil, færre reklamasjoner og avvik, fordi prosessen hadde vært god. Dette er jo verdi man kan omgjøre til kostnader, sparte kostnader. Og sist men ikke minst, driftsbesparelser. Siden BREEAM er dokumentasjonsbasert, så får du god dokumentasjon. Det er fint i drift og vedlikehold, spare penger og vite hva du har i bygget. Og selvfølgelig også energibesparelser. Et BREEAM Very Good sertifisert bygg har i snitt energiklasse B. Et excellent bygg har i snitt energiklasse A. Så det er klart, her sparer du også energi. Så vektskålen her, den kan balanseres, men i trange tider så må man snu på hver krone. Og nå skal jeg gå gjennom noen grep som får ned kostnadene i et BREEAM-prosjekt. Og der er det jo selvfølgelig ikke noe sånn quick fix. Gjør A, B, C, så blir det billig. Men det er den gode gamle mantra, god planlegging av halve jobben. Og dette er kjent stoff. Tiltak og beslutninger du bestemmer tidlig i prosjektet er rimelig. Endringer sent i prosjektet er dyrt. Det er noe vi alle vet, og Rolf sa det jo veldig godt også, at dette med prosessen, det ble nevnt også av Statsbygg, det å få de rette folkene ombord, få den rette styringen i prosjektet, det har veldig mye å si for kostnader. Og også for BREEAM-prosjekter. Da blir planlegging ekstra viktig, og det å legge BREEAM inn i prosessen fra start i forutsetningene. For eksempel hvis man gjennomfører mulighetsstudier, energikonseptvalg, diskusjoner, plassering på tomta, hva gjør vi med riving hvis det er eksisterende bygg på tomta, og så videre. At dere bruker da BREEAM inn i den prosessen som et verktøy og en metode, da kommer det godt ut fra hoppkanten og sikrer smidig prosess, og det sparer kostnader. Jeg nevner også den veilederen som det er bildet av forsiden her til høyre. Den er en godt verktøy for å vite hvor er det vi skal sette inn kruttet i alle faser av prosjektet. BREEAM har jo mye fleksibilitet. Det er 5 sertifiseringsnivåer. Alle skal være bedre enn lovverket, det ligger i bånd her. Men miljøambisjonen, den er jo litt forskjellig. Så du kan få sertifikat hvis du er litt bedre enn lovverket, og du kan få sertifikat hvis du er veldig mye bedre enn lovverket. Og det å sette riktig mål for prosjektet, det er også en viktig kostnadsfaktor. For det er klart, hvis du har en ambisjon om excellent, da må du ha begynt å tenke BREEAM tidlig. Da må prosjektgruppa ha jobbet godt med BREEAM hele veien.
Ellers så kan det bli litt vondt og vanskelig på slutten. Men hvis du er en organisasjon som aldri har BREEAM-et før, aldri jobbet systematisk med bærekraft, entreprenøren har ikke hørt om BREEAM, så kan det være lurt å legge ambisjonsnivået litt lavere enn det nest høyeste. Kanskje ned på good, da jobber du fortsatt godt med bærekraft. Og så kan du heller se underveis i prosjektet om det er mulig å heve seg et tak eller to. Og det gir faktisk også veldig mye motivasjon i prosjektet, det å starte nøkternt, og så heller klare å bli bedre underveis. Og vi kommer jo ikke unna dette med anskaffelser, anbud, kontrakter. Kontrakten i seg selv tar man jo ikke fram, som Statsbygg sa, annet enn når man er uenige. Men det er jo likevel der du beskriver prosjektet ditt i anbudsdokumentene og i beskrivelsen av prosjektet. Og det å få BREEAM tydelig fram der, at ikke det kommer som en overraskelse på de involverte underveis i prosessen, det er veldig viktig. Det med kompetanse er jo nevnt ganske mange ganger. Få med de rette folka, hører jeg folk sier stadig ofte. Har vi med de rette folka, så går det bra. Og det å etterspørre BREEAM-kompetanse fra entreprenør, men også fra arkitekt og rådgivere som er med i tidlig fase, det vil legge et godt grunnlag for gode løsninger og dermed kostnadsbesparelser. Og så er det jo det å integrere BREEAM inn i kravspesifikasjonen. Noen ganger ser vi at BREEAM er nevnt i mer overordnede dokumenter, men det er ikke spor av det lenger nede. Og det er klart at en entreprenør da, som priser deler av oppdraget, for eksempel, har ikke sett snurten av at det skal være noe BREEAM-krav med her. Så det er, da blir det overraskelse senere for den personen. Og det bør vi jo unngå. Så det å integrere BREEAM så mye som mulig i kravspesifikasjonen, skal dere ha et klimagassbudsjett, som jo er minstekrav i BREEAM, så sett det inn der hvor det skal gjøres. Og bruk gjerne den veilederen her for totalentreprise. Her har vi gått gjennom NS 8407 og satt opp hvilke poster der som det kan være greit å få inn noe om BREEAM, sånn at det er tydelig. Sist men ikke minst, opsjon. Det kan være fristende. Det er ofte kostbart, fordi da er det ikke tenkt på fra dag én. Da er det en tillegg. Og det er vel ikke noe vi anbefaler i utgangspunktet. Kanskje kan det være opsjon på et høyere sertifiseringsnivå hvis dere vil utfordre litt, men i utgangspunktet anbefales ikke det. Og så går jo prosjekteringen sin gang, og det som er viktig der er jo da at ikke BREEAM blir et sideløp, noe som noen miljøfolk driver med, men at det er integrert i, er en liste over masse diskusjoner og beslutninger og temaer som tas opp i et byggeprosjekt. BREEAM er aktuelt i alle disse. Så når man diskuterer, du kan få utslippsnivået fra BREEAM og si dette blir dere belønnet for, men det er jo når man diskuterer fasadeløsninger, energiløsninger, klimaskall, materialvalg, det er jo da man tar beslutningene og finner ut hvordan man skal løse dette i praksis. Så det å integrere BREEAM på en god måte i disse diskusjonene, det gir en smidig prosess og holder kostnadene nede. Så er det jo dette med dokumentasjon. BREEAM er et dokumentasjonsbasert system. Det vil hjelpe dere i fremtidens samfunn, mener vi, fordi at det å få dokumenterte bærekraftskvaliteter, det vil belønnes mye bedre i samfunnet når regelverket nå fra EU, hva skal vi si, strammer seg til litt. Så jeg tror vi vil ha god nytte av dokumentasjon. Men det er klart, hvis man bestiller egne BREEAM-rapporter for alt som gjelder BREEAM, så blir det dyrt. Så integrer BREEAM i de rapportene, her er noen liste over noen eksempler. Sikkert mange flere steder hvor man bare kan tweake litt på en rapport som man vanligvis lager i et byggeprosjekt, og så er BREEAM dekka der. Det krever jo at den rådgiveren som lager den rapporten er klar over at BREEAM er med, og at det er et kjenner til kriteriene. Og det er klart, noen bygger jo relativt like bygg i form av konsept, kanskje materialvalg også, og de vil jo ha en fordel å kunne gjenbruke dokumentasjon, kunne gjenbruke deler av disse rapportene mellom prosjekter, for eksempel industribygg, for eksempel boligbygg. Og så står det ganske tydelig dokumentasjonskrav i BREEAM, og noen ganger får vi det som kreves, og noen ganger får vi en hel haug med dokumenter. Så mantra er, dokumenter det som kreves, ikke mer, for det er det mest kostnadseffektive. Jeg skal gi et eksempel.
på energikapitlet i BREEAM, så står det følgende. En energispesialist har gjennomført beregninger i godkjent programvare, og bygninger oppnår energimerket i henhold til figuren. Og her er figuren da. Den belønner energiklasse A og B og utifra farge. Og skal du få full pott, så må du gå for FutureBuilt Zero. Relativt enkelt og greit system. Og dette er dokumentasjonen. Energiattesten og en CV på at det er en energispesialist, i dette tilfellet Per Persen, energirådgiver. Noen ganger får vi 10-12 siders rapporter med nydelig introduksjon og alt mulig. Det trenger vi ikke. Det er dette som man skal levere. Så det å være nøktern på det, det holder utgiftene nede på BREEAM. Ja. Nok en gang selvfølgeligheter som gjentas i det uendelige. Den planleggingen gjelder jo like mye i byggefasen. Her er det jo et res. Her går det jo veldig fort i svingene. Noen har jo bare noen måneders byggetid på de enkleste byggene til veldig lange byggeperioder, men det er mange folk involvert. Så det å ha BREEAM som fast punkt på byggemøtene og passe på underentreprenører, sånn at de også vet hva som skal gjøres, også dette her med innspurten, bli enige om hvem er det som ordner fuktmålinger og retter feil. Hvem er det som sikrer at massene med fremmede arter ikke havner på dynga, men på godkjent mottak, og så videre. Det å ha fastsatt dette vil unngå plunder og heft og forsinkelser, og dermed kostnader. Så dette er viktige punkter. Og så er innkjøp helt sentralt i byggefasen. BREEAM krever jo at det er fritt for miljøgifter i bygget. BREEAM belønner lav avgassing, lavt CO2-slipp, god dokumentasjon av miljøegenskaper. Og det er klart at hvis innkjøper er godt inkludert i disse diskusjonene, så vil han eller hun ha tid til å gjøre gode innkjøp som ikke nødvendigvis koster mer. Hvis innkjøper sånn helt på tampen for, ja, for øvrig, så skal det være lav utslipp eller du må sjekke for emisjoner, så kan jo dette bli en kostnadsdriver. Så innkjøper og inkludere dem inn og ha god dialog med dem, det er en viktig faktor i byggefasen. Og så hopper alle videre til neste prosjekt. Men da er det jo kluet da, å få til den erfaringsoverføringen. For da slipper jo neste prosjekt å gå i de fellene som forrige prosjekt gikk i. Og de slipper faktisk også å starte på null. Kanskje kan de gjenbruke noe av dokumentasjonen, fordi konseptet er litt det samme. Og man kan kanskje også gjenbruke personell. Og her vil jeg jo si at kanskje mindre aktører har en fordel, de som har 1-2 prosjektledere som går, da er det lettere å overføre kunnskap faktisk, mens større organisasjoner har kanskje mer støttepersonell som kan støtte og overføre kunnskap fra prosjekt til prosjekt. Uansett, dette er veldig viktig. Og så er det jo også en løsning å bare implementere i hvert fall store deler av BREEAM fast i kvalitetssystemet. BREEAM gir beste praksis på bærekraft, og en del av de tingene som står i BREEAM er egentlig bare god praksis. Det er bare satt i system. Så det er jo ingenting i veien for bare å inkludere dette i vanlige prosedyrer, i skjematikken, i sjekklistene man bruker, i rollebeskrivelsene, og bare ha det med som standard. Da slipper man å tenke så innmari mye hver gang det kommer et BREEAM-prosjekt. Det er noe som ruller og går. Eventuelt så kan du implementere som en egen modul som man setter inn når det er BREEAM-prosjekter. Det er også en ganske effektiv løsning. Eller hvis, ja, her var det BREEAM Outstanding, da er det jo virkelig, må vi skjerpe oss ordentlig, da setter vi inn noe ekstra rutine på det. Jeg tenkte jeg skulle ta med et sitat her fra Rune Bang, som jobber i Bulk, industribyggutvikler, som vi har hatt en del dialog med. De bygger som sagt industribygg, og de har BREEAM-et alle byggene sine i flere år, og han sier en del ting her. Han sier at vi har standardisert byggemodellen vår og trimmet byggeprosessen, og BREEAM hjelper oss å standardisere bærekraft i våre prosjekter. Og videre så sier han at med en byggefase på 6 måneder, det er jo ganske kort, så er effektiv innsamling og gjenbruk av dokumentasjon viktig, og det har halvert konsulentkostnader for oss på flere områder. Det at de har trimmet. Og så har de utpekt nøkkelpersonell som følger prosjekter fra
byggeprosjekt i byggeprosjekt og kan ta med kompetansen, så de bruker samme prosjektleder, entreprenør, AP og revisor og overfører da kunnskapen og starter da ikke på null. Det synes jeg er gode erfaringer som kan være verdt å ta med seg. Og hvis dere har lyst til å høre mer om hva Bulk har gjort, så skal Rune snakke på BREEAM-konferansen 6. juni. Så det kan være et fint sted å høre mer om dette. Så er det da mulig å koke BREEAM på en spiker? Ja, hvis du passer på. God planlegging, riktig kompetanse, integrering og god styring. Ikke ulikt det som trengs for å få til et godt byggeprosjekt, egentlig. Og så må man alltid huske på at BREEAM også gir god verdi til prosjektet. Takk for meg. Tusen takk, Vil. Det var noen gode råd. Selv om det selvfølgelig, så er det likevel vanskelig å få til, og vi må tenke på det hele tiden. Neste... De to siste innlederne våre, de kommer fra Eiendomsspar, og de skal snakke om energimerket og den økonomiske verdien av hvordan man kan bruke det som et verktøy. Velkommen opp, driftsdirektør Sole Paus og miljøsjef André Dalve. Vær så god. Kjære dere, tusen takk. Tusen takk for at vi får lov til å snakke litt grann om det mest neglisjerte. Nå kommer André til å skyte meg her, men jeg kaller det miljøsertifiseringen i Norge, nemlig energimerket. Da passer det bra at vi er sist. Hvordan er det dette? Ja, så riktig. Sole Christian Paus heter jeg. Jeg er driftsdirektør i Eiendomsspar og har jobbet med teknisk forvaltning av næringseiendom siden 2007. Jeg har vært med Grønn Byggallianse siden 2012. Og det jeg synes er morsomt å se er demografien i tilskuerne. Tidligere var dette her veldig driftsrelatert og veldig, veldig operativt, altså på et veldig operativt nivå. Det vi ser nå er at miljøarbeid åpenbart har blitt et mer strategisk arbeid innen eiendom, og det er en glede. Vi hørte Vil snakket om å koke BREEAM på en spiker. Hvis jeg husker eventyret riktig, noen arresterer meg, så mener jeg at det måtte noen andre ingredienser også til i den suppa for å få den virkelig til å smake. Men vi har laget også vårt eget eventyr, og det er energimerket, den korte historien om den forsømte andungen i sertifiseringsordninger. Dette er en kort historie, og for å skjønne nåtiden må vi skjønne historien, så dere får bære over med meg. Men altså, sertifiseringsordningen ble lovpålagt i 2009, gjeldende fra og med 2010. Sertifiseringen gjelder for 10 år av gangen, og der stopper egentlig historien om energimerket. For vårt vedkommende innen drift så er det neglisjert til en liten sånn bokstav øverst i høyre hjørne i FDV-systemet. Egentlig ingen andre som noen gang noen har brukt dette merket nevneverdig frem til nå. 2020 er liksom et år som går igjen innen miljøarbeid i eiendom. Og det er ikke det vi gjorde for oss og det. Frem til da så het det jo en miljøstrategi, men så kom FN med sine bærekraftsmål, og dette skjøt fart. Strategien ble endret til å få bærekraft i seg. Og vi bygde da en bærekraftstrategi tuftet på de tre dimensjonene i ESG-rapporteringen, altså miljø, klima, sosiale forhold og økonomi og selskapsstyring. Ta med litt sånn selvskryt her også. Og hvorfor har jeg tatt med det? Jo, Eiendomsspar har lenge vært ISO 9001-sertifiserte, men i 2021 så ble vi også sertifisert for ISO 14001. Og sertifiseringen av ISO-sertifiseringen, den sikrer at vi systematisk og målrettet har arbeidsprosesser i tillegg til å forplikte oss til kontinuerlige forbedringer av miljøaspekter og samsvarsforpliktelser som det stilles krav til i bærekraftstrategien.
Så i bærekraftstrategien så har vi også noen forpliktelser, altså har vi selvfølgelig forpliktet oss til gitte mål som de aller fleste andre seriøse eiendomsbesittere. Og deriblant er miljøsertifisering vært et viktig element. BREEAM, som vi har snakket om her, er jo en av de mest anerkjente standardene innen miljøsertifisering i dag, kom til Norge i 2012 og har siden det vært det mest foretrukne. Både for eiendomsbesittere og kanskje ikke helt selvforklarende, også for konsulenter, om en av noe ulike grunner. Men BREEAM tok veldig mye over der miljøfyrtårn slapp. Miljøfyrtårn har en begrensning sett til sertifisering av AS, hvor det ikke er ansatt mennesker. Og de fleste som driver med forvaltning av næringseiendom vet at en organisering av en næringseiendom er i et såkalt dødt AS som ikke lar seg sertifisere i forhold til miljøfyrtårn. Kommer tilbake igjen til 2020. Fordi i 2020 så satte EU i gang å tenke alvorlig på dette med miljø, og de la fram The European Green Deal, altså EUs grønne giv. Og det er ment som en vekststrategi for å gjøre Europa til det, hold dere fast, første klimanøytrale regionen i verden innen 2050. Det er ganske hårete mål. Og for å nå det, så er man jo nødt til å tenke prosessene også i finansiell strategi, for det nytter ikke å drive med miljøarbeid, med mindre du har økonomien med. Signalene vi fikk fra utlandet da gjorde at vi så på løsning tilpasset EU sitt CSRD-direktiv. Er det riktig sagt det, er det ikke det? Ja, riktig. Ja, bra, takk. Og det beskriver jo taksonomien, som også er et begrep veldig mange snakker om, men kanskje ikke alle har helt forståelse av betydningen av. Analysene vi fikk utarbeidet, det viste at det er penger i grønne bygg. Og det er dette da i transaksjon- og lånemarkedet. Vi mener at det er viktig i årene fremover at vi er mer bevisst på risikobildet i større grad gjennom taksonomien, større grad vil taksonomien skille på grønne bygg og brune bygg. Så i 2021 så satte vi i gang arbeidet med noen av våre finansielle samarbeidspartnere, og det resulterte i to pilotavtaler der vi sammen forsøkte å finne felles forståelse for hva som ville komme i CSRD-direktivet. Dette resulterte i gitte målsetninger innen grønne lån. Og vi slo oss litt på brystet da. Vi gjorde det, André, jo ikke? Jo, vi da. Ganske fornøyde med oss selv. Tenkte vi var først i Norge og greier. Og tenkte at nå er vi i gang, jævler. Og så ble vi møtt av dette, som da var Finansavisens første oppslag januar i 2022. Unnskyld, ja. Og min sjef, Christian, har jo da siden blitt bundet til sitatet «En million her, en million der, det blir penger av sånt», sa han. «Stor ståhei for 0,05% i rente». Men det har jo skjedd ting siden da i finansmarkedet, eller ikke? Altså, 2022, rekordlav rente, 1,78. Hva er renta på nå, da? Det begynner å bety litt, vet du. Det slår litt. Så, ja, jeg måtte ta med denne her, og fra Teknisk Ukeblad 2017. Hva har egentlig dette med energimerke å gjøre? Det er titlen da, men her er det, de setter fokus på det som egentlig er historien. Energimerke betyr overhovedet ikke en dritt. Ja, veldig tabloid sagt. Og det er 2017, for det gjør det nå. Fordi, og dette her er et AI-generert bilde av hvordan Amsterdam vil se ut om vannstanden stiger en meter eller to. Og det er jo kanskje ikke derfor så rart at nettopp Holland går inn som en ledestjerne i arbeidet med bruk av energimerke. For folkens, energimerke, det er en europeisk standard. Det er en definert av EU, og alle EU-land er forpliktet til
og miljø, altså miljøsertifisere, unnskyld, energimerke byggene sine og de tekniske anleggene. Holland, og da tipper jeg med dette her litt grann sånn i bakhodet, har gått lengst i dette arbeidet, og det har resultert i en løsning der de begrenser hjemmel for utleie av objekter som har lavere energiklasse enn typisk F og G. Og da begynner dette her å slå finansielt. Og det er fond og selskaper i Norge i dag som ikke er med på transaksjoner av næringseiendom som har lavere energimerke enn F og G. Så, med den litt sånn post-akopalyptiske avslutningen, sier jeg over til deg, André. Ja. Skal du fortelle litt mer om hvordan vi faktisk gjør dette her? Ikke sant? Da skal jeg bare dra det litt ned på gulvet, litt sånn hvordan vi gjennomfører dette i praksis. Jeg er da André Dalene, miljøsjef i Eiendomsspar. Ble ansatt i 2020, og begynte da med å jobbe med bærekraftstrategi i selskapet vårt. Jeg har tidligere jobbet som energirådgiver, og som Solva var inne på i stad, når energimerket kom i 2010, så begynte jeg å energimerke bygg. Og det er jo først nå vi virkelig ser hva verdien av energimerket vil få, både nå og i årene fremover. Vi har nå begynt å kartlegge porteføljen vår med energikartlegging og energimerkeanalyser. Det gjør vi for at nå ser vi hvilken verdi dette har. Og blant annet så har jeg også Enova kartleggingsstøtte, som vi nå benytter oss av. Så vi har nå brukt noen av energirådgiverne våre i Entro til å lage noen analyser for oss. Hvor blant annet dette er et eksempel på det. Hvor vi får fram en tiltaksoversikt over hva typiske tiltak går ut på for å forbedre energimerket på byggene. Det går alt fra det VVS-tekniske anleggene, altså ventilasjon, varme, kjøleanlegg, forbedre energieffektiviteten på de, og det går på det bygningsmessige, med forbedre uverdier i vegger og tak og vinduer. Og dermed vil også lekkasjetallet på bygget forbedres når det forbedrer de bygningstekniske, som også har betydning for energimerket. I tillegg så ser vi også solceller, som er nå i vinden om dagen, også bidrar til å forbedre energimerket. Så solceller på tak vil også være et godt bidrag inn i den sammenhengen her. Jeg har tatt med også en sånn energimerkeskala, bare for å se typiske type bygningskategorier man energimerker innenfor, kontorbygg, forretningsbygg, og hvordan levert energi per kvadratmeter da er avhengig av den type karakteren man havner på. Vi har typisk F og G i mange av byggene våre i eiendomsporteføljen vår. Så det vi nå må jobbe med er hvordan vi kan forbedre disse byggene oppover på skalaen. Så da kombinerer vi ulike typer tiltak i tiltakspakker for å se hva som skal til eksempelvis å komme til C. Da. Og der trekker jeg da fram et eksempel på et bygg i porteføljen vår i Storgata 10 i Oslo, som ser slik ut, og det er et typisk bygg i porteføljen vår. Og da litt hvordan vi kan jobbe med for å forbedre energimerket på den type bygg. Det bygget der har da energiklasse G, som ligger da på 349 kWh per kvadrat. Og så har vi da gjennomført en kartleggingsanalyse for å se hvordan vi kan forbedre merket. I analysen har vi da pekt på karakteren C, og det vil da gi en reduksjon på ca. 1 GWh for et kontorbygg da på 4500 kvadrat. De typiske tiltakene da, for å komme fra G til C har jeg ramset opp her. Det går da på det bygningsmessige med å bytte ut vinduer, forbedre uverdien på vinduer. Her er det gamle vinduer fra 60-tallet. Og forbedre uverdien, og samtidig da passe på å tette godt ut vinduene, så du får forbedring av lekkasjetallet også. Det går på det tekniske anleggen som jeg er inne på. Her har vi lagt inn luftvannvarmepumpe til romoppvarming og til ventilasjon.
I tillegg da til å bytte ut gamle ventilasjonsanlegg til mer energieffektive anlegg og med bedre funksjonalitet. Så til sammen gir denne tiltakspakka, det er også verdt å merke seg, at energimerket er jo teoretisk beregnet energi. Så det på 1 GWh for det, på denne pakka her. Det har en kostnad å investere i disse tiltakene. Vi har da sett beregnet ut estimert ca. 20 års tilbakebetalingstid med en investering på 25 millioner kroner for å redusere 1 million kilowattimer i året. Dessuten så får du også noen økte kvaliteter på bygget ved å oppgradere bygget, og vi får en positiv feedback fra leietakerne ved at du også blant annet kan bedre inneklima. Vi vil også blant annet kunne redusere drift- og vedlikeholdskostnader, også ved å oppgradere gamle anlegg til nye. Så med dette så ser vi nå nytten av og forbedre energimerket, og de store driverne som Sol var inne på, de er med på å pushe oss i den retningen her, og oppover på skalaen. Og for å få tilfredsstilt taksonomikriteriene, så må vi opp på typisk A og B bygg. Ja, det var dette vi hadde. Takk for oss. Tusen takk til Sole og André. Når vi snakker om energimerket, så er det jo også på gang endringer i energimerkeforskriften. Det var noen endringer som var på høring, og vel som er vedtatt, før jul. Og så var det ventet at noe skulle komme på høring mars 2024. Og nå er vi 10. april, så det er mulig at det er ikke så langt unna. Mange har pekt på dette med samarbeid. Vi er nødt til å samarbeide for å løse utfordringene, og vi er nødt til å gjøre det tidlig. Og var det Statsbygg som sa helt innledningsvis at samspill med god tone, det tenker jeg det er jo en fin ledetråd, sånn, uansett hva man skal gjøre, men at kanskje det også bør henge igjen. Vi har hørt at det er mulig å få til bærekraft, også når det er trangere tider. Det kan være økonomi i det, og vi må jo gode eller dårlige tider. Altså, vi må jo gjøre det økonomisk bærekraftig. Vi skal takke her. Vi i Grønn Byggallianse, vi har mange arrangementer, så for de av dere som er medlemmer, så har vi allerede en medlemslunch klokka 12, digital, som har tema jo flere avvik, jo bedre rådgiver, spørsmålstegn. Den kan dere logge dere på. Ellers så vil jeg takke alle som kom, og ikke minst takke Statsbygg for det gode samarbeidet vi har hatt om dette arrangementet. Og så, ja, fortsatt god arbeidsdag. Yeah.